er dedikert til noe som alle mennesker liker veldig godt. Hvis du ikke heter Aslak Sira Myhre, hvis du skjønner hva jeg mener. Kapital, ura. Men slik det nå, så må jeg nøye meg med mindre. Bare 100 000, men det skal ikke hindre mine visjoner om en konto fylt med millioner av kroner. Så jeg slutt på diskusjoner om at mine ambisjoner er lave som en dverg. Jeg vurderer å skifte etternavn til Pengeberg. Du skjønner, aha, et berg med penger. Og nå det tid for et av mine refrenger. Vi vil ha penger, baby. Gjerrig by, ass. Å, det her oppe! Har vi en kaffet her oppe? Yeah! Tune på en date, hadde hun faen meg svima. Det trist, men sånn verden blitt. Har du ikke penger med, så har du ikke dritt. Min musikk kan gjøre meg til millionær. Superpopulær, men det stopper ikke der. For milliardær er en titel jeg liker. Damn, jeg synes jeg hører alle kritikerne skriker at Oral er en hensynsløs kapitalist. Men det gjør meg ikke særlig piss. Vi vil ha penger, baby. En bag med penger. Cash til å kjøpe all dritten vi trenger. Og når vi har fått, så vil vi ha mer. Vi vil ha penger, baby. En bag med penger. Cash til å kjøpe all dritten vi trenger. Og når vi har fått nok, så vil vi ha mer. Så vil vi ha mer. Yeah, yes. Jeg vil ha penger, baby. Money, money. Masse penger, baby. Yeah, yes. Jeg vil ha en lommebok som så feit. Som Karl Marie Elofsen. Come on. Vi vil ha penger, baby. En bag med penger. Cash til å kjøpe all dritten vi trenger. Og når vi har fått nok, så vil vi ha mer. Jeg ser ikke en dritt. Nei, vi har færre. Jeg skal faen meg ikke sove. Vi har litt færre her hvis du har lyst til å drikke litt færre. Du er litt færre. Hvis du har lyst til å drikke litt færre, så er det bare å komme hit. Faen. Hvis det noen som har noen ønskelåter, det er Diglen i kveld. Er du full? Diglen spiller alt ønskelåter. Vi mangler mange, liksom. Hør, Fredrik. Ja, herro. Vi skulle ikke reist, det var bra på. Ja. Fredrik. Neon. Den uåpnet, så den ufallig. Hva i helvete er det jeg driver med? Hvem nummer bare sa på den jeg sa til deg? Nummer oppe. Jep, da må du vri den nummer oppe. Ja, men hva skal jeg gjøre det? Da må du følge, da må du være med. Hva er det du drar i den? Jeg er ikke for den får til det. Hva er det du driver med? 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 Det så ut som han voldtok det sengeteppet da.